Vi skal forsøke oss på en aldri så liten landstigning per ballong. Det nemlig slik at når kvinne Elisabeth i Geiranger, så også Ola Kalvaten med mannskap og ballong her. Det blitt en liten tradisjon med en slik landstigning. Og det betyr kanskje, Kalvaten, at du liker å se ned på dronninga? Yes, and next will be Lady Di. Han snakker til og med målet, altså. Målet, ja. Det å nå tørskå til lands, eller hva det? Ja, det vår herre som vet, rett God's will. Det farefullt? Ja, i denne delen av Norge, ja. Det det? Ja. Betyr det at du vet nå ingenting om hva du vil lande? Vi har flytt før i Geiranger, så vi vet noenlunde, men stort sett så det bare en ting vi kan si, og det at vi kommer til land. Men hvorfor driver du med dette da, når det så farlig? Vi en tøff gjeng. Vi liker å ha spenning. Ja. Opplevelser. Opplevelser som ikke helt vanlig. Det sjanse for at det vil forsvinne bak alle blåner 1500-1600 meter opp i lufta? Ja, det, det har vi jo gjort før. Du verden. Det også en tradisjon at mannskapet representert i disse ballongferdene. Ron Warwick var den aller første, og han tar sjansen på å bli med en gang til igjen. Han nestkommanderende ombord i Queen Elizabeth. Og førstereisgutten, det cruise director, han som har ansvaret for turisterne, Brian Price. You are certainly a brave man. Yes, I can understand that quite easily. This is probably one of the most exciting things that we've done with the QE2 in Norway, and it's certainly the first time for me today. Nervous? Are you nervous? Yes, I am just a little bit, but I had a couple of drinks beforehand, just to pluck up a little Norwegian courage, and hopefully that'll last me for the duration of the flight. But what will happen if you now should disappear beyond every mountain and not be able to reach back to the Queen before she is sailing? Well, I shall travel to the nearest airport and catch it up in the next port. Stavanger, I think, is our next place we're visiting tomorrow. You need a very good luck. Thank you. Ready for takeoff? Yes, sir, certainly.
Den har gått bra och vi har fått dig väl i hamn. Ja, då säger jag först hjärtligt välkommen till Norge och så får du ta över med dopsceremoni som vi förstår ska vara. Ja. Vad är det som ska ske nu? Nu ska vi adle denne man. Det gör vi på engelsk. Jaha. Det är nämligen sådana att alla som flyr ballong och detta är tradition sedan 1783. Alle blir adlet. Ja. Vi får som regel da navnet ifrån det stedet hvor man lander. Akkurat. I dette tilfellet så blir det da greve av Merok. Ok, da gir vi ordet og døypefonten til Loke. Vær så god. According to the traditions, I'm now going to ennoble you
tradition is about 200 years old. I name you the Duke of Mirok. Long live the Duke of Mirok! Turisten verschwinden.